this is your captain speaking. Jeg vil meddele at cruiseskipet Color Magic I dag mottok en hemmeligstemplet rapport på morsekode, undertegnet, også kalt hashtag skyldig. Rapporten inneholder nok så oppsiktsvekkende forskningsresultater. Kjære statsminister og regjering, nordmenns alkoholforbruk har økt kraftig siden 70-tallet. Nye generasjoner drikker mer, oftere enn tidligere generasjoner. Og derfor har vi I Statens institutt for rusmiddelsforskning gjennomført et forskningsprosjekt som sammenligner 18-åringers festvaner med 50-åringers festvaner. Vedlagt følger det nok så pinlige resultatet. Da vil jeg gjerne ønske alle velkommen til min bursdagsfeiring. Endelig jeg 18 år, liksom. Det betyr at vi kan nyte denne alkoholen lovlig. Selv om vi lenge har gjort det ulovlig. Så da vil jeg bare si skål og minne om at denne kvelden, den skal vi huske for alltid. Ja, unntatt I morgen da, for da husker vi ikke en dritt. Blackout! Hvis alle kan slå seg til ro, så vil jeg ønske dere hjertelig velkommen til min 18-årsdag. Jeg mener selvfølgelig 50-årsdag. Veldig hyggelig at dere ville komme til denne lille intimusår igjen. Skål! Skål! Etter noen varme ord fra verten festen I gang. Ja, så hvordan gikk det med dere på norsk tentamen egentlig? Ja, ja, ja. Trygve. Hvor står det til I Thomasen? Ja. Jeg jobber ikke I Thomsen. Men snart begynner temperaturen sakte, men sikkert å stige. Nei, gi deg! Men jeg har hørt meg hvertfall 8 stykker på julegaver. Dere, jeg klarer ikke å legge frem med den der Fifty Shades of Grey. Nei, den god, altså. Før det tar helt av! Drikke litt! Ja! Og vi starter med klassikeren Jeg har aldri! Jeg har aldri klint med noen! Jeg har aldri gledt meg til russetiden! Ja, kult! Jeg har aldri smakt på min egen avføring! Typisk at han ene fra Persbråten skal nevne noe med bæsj. Vi skåler på våre venner, og dem som vi kjenner, og dem som vi ikke kjenner, og dem dryter vi I heiskål! Typisk at han ene som stemmer FRP skal bli ufin. Gradvis når stemningen klimaks, men det alltid noen som spyrer for tidlig. Ja, folkens, nå blir det full hele lese! Bare jeg er så jævlig dritt av! Utover kvelden oppstår de gode samtalene. Halla, Hanna, hva skjer da? Ikke mye. Altså, jeg føler at livet så forutsigbart på en måte. Altså, etter at Madeleine gjorde slutt I november og ble sammen med Andreas I B-klassen på neste fest. Det går greit, ja, altså. Hvordan går det med deg? Det går veldig bra, jeg... Altså, Andreas I B, liksom! Hallo! Han ikke på russebuss engang! Hvordan kan man være et så dypt og meningsfullt forhold I 2 måneder for å så bare gjøre det slutt? Jeg forstår det, Amanda. Jeg helt tom. Både her... og her. Du også single, du ikke? Nei, men hei, sa Benke! Hvordan står det til? Altså, jeg føler at livet noe man må ta litt på sparket. Carpe diem, Hakuna Matata. Det ordtak jeg har prøvd å leve etter. Helt siden Bibi gikk fra meg I fjor og flyttet til Kula sammen med postmann. Nei, det går fint, altså. Hvordan går det med deg, egentlig? Det går innmari bra, Bibi. Altså, postmannen! Hallo! Han har ikke merset engang. 25 års ekteskap og 3 barn. Betyr det ingenting lenger, Benke? Jeg forstår det ikke. Jeg helt tom. Både her. Og her. Du og Arne også separerte, det ikke det? Og sladderen! Fy fader, ass! Har du sett at mannen bare legger seg på brevet, eller? Hallo, stakar! Han sikkert så sårbar nå! Så skal jeg se at disse han for Andreas I P? Nei! Min kjøkken bare gnir seg innpå ham, typisk henne! Hore! Altså, nå
sånn skal ikke jeg lage dårlig stemning på fest, altså. Men hallo! Ser vi så sitter en ganske dyp samtale der borte? Stakars, han sikkert så langt nede. Ja, du hørte at vi snakket med postmann. Er du det? Det er helt sant! Når man skal vise video som er sånn, det der er sånn typisk. Vet du hva hun er? Hun er sånn der en galdiga! Jeg må tisse. Jeg jo! Vi gjør det sammen! Så begynner filosoferingen rundt meningen med livet. Altså, jeg føler liksom fremtiden er så lys. Det er nå det begynner. Fy faen, jeg kunne gitt høyre armen min for å være 18 nå. Og plutselig er festen i oppløsning. Du, har ikke lyst til å være med hjem til meg en tur da? Og ta en titt på utsikten fra soverommet mitt? Du har ikke lyst til å være med opp en tur og ta en titt på utsikten fra soverommet til foreldrene til Oscar, da? Til tross for at det alltid er noen som tviholder på sendingen. Det beste her er bare dritkult. Det blir ikke bedre norskere enn det her. Bonsker! Trygve, jeg skal si deg en ting. Du gjetter aldri hva for slags råte vi fant bak i den der veggen på det rævhølet av et toalett. Det var en muggtype fra Nicaragua som var så forbannet... Jeg må på doet. Ja, ja. Å, det skjedde. Uansett så... Herregud. Det gikk ikke. Ja, ja. Enkelte ting forandrer seg aldri.